Og ble man nå riktig livslysten og kaffetørst, så kan man jo ta med kopp og begi seg til Groksfjordbotten, der de årlige Boksgrorfjottendagene åpner i dag, som tidligere meldt i Reiseradioen. Avslutning lille julaften. Det blir dans etterpå, og ellers nevner vi raskattløpet Fjoksborgrotten rundt, potetløp for veteranbiler, kappleik på motorsag, som tidligere nevnt i Reiseradioen, sommerandakt på Vasser, fergeregatta i 19,5 grad i ynglingklassen, og Broksfjordfotten Brukskunstforening har stilt ut hjemmeheklete flagg og nystekte vafler. Ta med kopp. Vårt neste brev er poststemplet Fjalestrand. Dersom noen har sett Fjalestrand, kan de merke konvolutten innen fredag, og den må være oss i hende senest 5400 Majorstua, Oslo 3. Det er tom, var den du? Ja, den var kald den her nå. Var det, ja? Ja, vi tar en liten en med. Skal vi ta en? Vi tar den vi kan da, kanskje? Ta en i C. Ser du da? Ja. Den har vi her. Ja. Ok, ja. Ja, jeg sitter her og knimprer på en gammel gitar. Jeg kan 3-4 grep, så jeg har lært meg av han far. Og folket her på Fjalestrand, det syns jeg spiller godt. Oh, ja. Men jeg tror ikke han Eivind Solås syns det er så gysla flott. Nei, det var liksom det. Og jeg klimprer litt på bass, men ellers fisker jeg makrell. Jeg fisker i en robåt uten motor og propell. Og ro omkring med dorgen, det er originalt og sunt. Så et innslag med meg sjø, det hadde past i Norge rundt. Ja, da synes jeg går du. Ja. Men de kommer aldri her for å lage program. Nei, nei. Nei, de kommer aldri her. Og det synes vi er skam. Så vi ville bare si, selv om det høres frekt, at her på Fjalestrand syns alle at vi har det gysla kjekt. Og Anne Sverre, som du hører på elektriske gitar, han driver litt med gris og sau og har en liten gard. Han har 20 meter sandstrand hvor han bader uten klær. Men tror du reiser radioen, leser temperaturen der? Åh, nei du. Åh, hun Johanna, hun spiller trekspill når hun ikke bakker brød. Og både hun og skorpene, de er brune og litt sprø. Og alle her på Fjalestrand, de skulle ønske de fikk hørt Johanna og oss andre i programmet til han Børt. Ja, da hadde våre greier det. Men han kommer aldri her. Nei, han kommer aldri her. For å lage program. For å lage program. Nei, han kommer aldri her. Nei, han kommer aldri her. Og det synes vi er skam. Ja, det synes vi er skam. Så vi ville bare si, så vi ville bare si, selv om det høres frekt, selv om det høres frekt, at her på Fjalestrand syns alle at vi har det gysla kjekt. Kom igjen Johanna og dra opp en låt nå du. Den er bra. Det er flott Johanna. Dagsrevyen finner aldri noen nytt i Fjalestrand, i Fjalestrand. Og Sportsrevyen finner ingen idrettsmann i Fjalestrand, i Fjalestrand. På 9-time og Reiseradio kommer aldri her. Nei, det kommer aldri her, det kommer aldri her. Og når det er distriktssending, så vet du hva som skjer. De holder seg jo helst der de er. Ja, nei, ja. Så vi lagde denne sangen for å si det så det er. Her på Fjalestrand så bor det både folk og fugl og fe. Vi er akkurat som andre, så den saken skulle være grei. Og hvis ikke det er godt nok,
ja da vil vi bare si at ingen trenger komme her. Ingen trenger komme her for å lage program. For å lage program. Nei, de trenger ikke komme her. Nei, de trenger ikke komme her. Det ville være synd og skam. Det ville være synd og skam. For da vil vi måtte si. For da vil vi måtte si. Selv om det høres frekt. Selv om det høres frekt. At helt til vest vi kom, så var her koselikt og kjekt. Nei, nå skal vi ha en kraft igjen, Johanna. Kom igjen nå. Sommeren er utetid,